kommer hjem. Nei da, jeg bare en halvtime unna. Du krever det å vente den lille tida. Ja, du vet jeg ikke liker å være alene hjemme etter at alle lydene begynte. Du, det var det huset som begynner å bli gammelt. No worries. Det er fortsatt litt ekkelt. Det kjennes som noen konstant stirrer på meg. Som i en skrekkfilm. Men det hjelper ikke at jeg ser på den filmen her akkurat. Ja, det er jeg har hørt det før. Men slapp av, jeg snart hjemme. Ok, ikke glemme at jeg elsker deg da. Så lenge du ikke glemmer hvor jeg elsker deg. Aldri. Ha det. Marie, er det deg? Det skjer rare ting i huset. Å, hva da? TV-en står og skurrer, og vasken skurrer seg på, dører åpner og lukker seg. Jeg synes jeg... Å, herregud, kan du slutte å overreagere i ett sekund? Jeg kommer snart hjem, så skjerp deg. Ringer du for å si unnskyld? Hallo? Beklager, jeg trodde det var en annen. Har du husket å låse bak døra? Hva? Kan du stave død? Hæ? Hallo? Bette, man har lagt ut en nøkkel.